ta en ny en. Kommer folk inn, ikke sikkert den vil bli filmet, vet du. Nei, men da spør vi jo dem. Ja, nei, jeg synes ikke det noe... Det ikke kunder, altså det ikke noe butikk det her. Gjester da, som kommer for å se på bildene dine. Ja. Eller venner. Ja, det... Nå kommer jeg bare til å være her en liten time. Og så skal du... Så skal jeg gjøre noe annet. Det kan ikke vi være med på. Nei. Det helt uinteressant for filmen da. Kan vi spørre hva det da du skal gjøre? Selv om det uinteressant hva du skal. Det kan du spørre. Hva du skal. Nei, det vil jeg ikke svare på. Du blir ikke skjert. Ja, det deilig. Du ønsker det, ja. Nei, jeg ønsker ikke, men folk blir, er veldig vanskelig å komme inn under huden på, og det er veldig få som klarer. Hvem er det som klarer det, da? Nei, men det skal du gi helt blanke, jeg sier. Men det er veldig få som klarer det. Kunne du tenkt deg male litt for oss snart? Ja. Om du hører det jævla kamera, så skal jeg gjøre det. Du mener vi får kjemme det? Kan du slå av det jævla kameraet ditt? Nå er det så kjørt, så jeg skal skru av. Slå av. Ok. Jævlig dårlig tempo på denne dokumentaren deres, altså. Det er helvetes dårlig tempo på, altså. Dere sitter jo sånn og sånn nødt, og dere har ikke noe stille. Du må stille et spørsmål, for faen. Det er du som bestemmer tempoet. Jeg må jo få et spørsmål å bli stilt. Skal jeg bare sitte her og måpe? Jeg føler meg dummere og dummere for hvert minutt som går. Men vi føler det. Hvis ditt liv er tregt, så blir det tregt. Hvis det skjer noe her, så blir det tempo. Ah ja, ok. Det er sånn du kan gjøre det. Da blir det tregt, da. Kunne du tenkt å bli med på kunne du tenkt å bli med på kafé? Nei. Orker ikke skjærbrygga. Nå. Hva? Nei, hvorfor skal jeg gå der? Jeg går jo der nesten aldri. Hva er vitsen at jeg skal gå der? Bare for å bli filmet, det blir jo ikke meg det. Bedre at vi tar en tur på brukten, for da... Der er jeg jo innimellom å handle. Det kan vi gjerne gjøre. Skal vi gjøre det nå? Ja. Vi har mistet Ulf! Hæ? Der er han! Ulf! Kom. Faen! Hallo! Det er så dumt! En eventyr og en risla veldig fort. Ja, jeg gikk da fort, for det er noe som driver sånn det. Unnaken lave en sånn dokumentar på meg, så ville jeg ha med, skulle være på ICA og handle. Så sier jeg, nei, vi kan gå på bussen, sier jeg. For de kommer med kamera og sånn, sier jeg. Ja. Så skoleprosjektet, jeg sier noe ja for hver grei. Ja. Ja, så gjør det. Er du klar? Ja. Da drar vi lurte dere på brukthandleren. Ja. Så
så driver jeg og laver en dokumentar på meg. Ja. Så skal vi bare inn I brukten og så se om vi finner noe artig. Ja, good, ok. Jeg fant to glass her. Ja. Jeg bestemmer prisen selv. Som vanlig. Du kan ikke. Ja, det er det. Ja, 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 ja. Det sekundet, jeg skal ha de to der. Ja, det gjør det. Ja, skal du ha? Ja, for de hadde jeg løst på. Ja. Ja. Jo, okay. Nå skal jeg komme med den. Hva står det da? 30 kroner stykke? Ja. Nei, det... Skal vi se nå? 20 til sammen. Ikke sant. Men må da ta prislappene og pakke dem pent inn? Nei, det ikke pent inn. Jeg har ikke pakket. Nei, bare legge det inn. Pappen og papper inn. Fulgt deg I 3 dager. Ja. Ja. Har du, hvilken inntrykk har du fått av oss? Av dere? Nei, dere... Hva skal jeg si til det da? Nei, jeg har ikke fått noe dårlig inntrykk av dere. 3 sånne små forvirret kjøttklumper som prøver å få til noe. Det morsomt det. Jeg vet ikke hvilken type person jeg. Det helt vanskelig å svare på. Altså, liksom å... Jeg liker å snakke om bildene mine, og jeg tenker ikke over på hvilken person jeg. Ja, altså, jeg har jo malt, jeg har malt I hele mitt liv, men ikke sant? Det er jo ganske tøft å bare kaste seg inn I det og bli... Altså, jeg har alltid ønsket å vært maler, så jeg har bare levd av å male I 13 år. Og hva jeg gjorde før I tiden, jeg malte jo da, men da jobbet jeg jo selvfølgelig, for jeg torde ikke å kaste meg ned. Jeg hadde hatt barn og så var små, jeg må ha et lite ansvar her I verden. Ansvaret stort sett dårlig samvittighet. Det var eneste som gjorde meg glad, ordentlig glad, det var å male. Det fant jeg ut uansett om jeg har vært stort sett lykkelig bestandig, men ekstra lykkelig enn jeg malte. Fant jeg en ro som ikke funnet før, ikke før eller siden. En harmoni med meg selv, kan man si. Det 2 korte små dikt som litt morsomme, synes jeg. Jeg skal sette I gang. Ja. Det var den aftenen jeg var for kanon til å være kanin. Det var det ene. Og så skrev jeg til han at du kjenner ikke din kvinne før du har fjertet I hennes seng. Ja,
Skal jeg filme dere tre, som de som lavet filmen? Det har vært kult det. Da. Ja, gjør det. Ja, så her. Ja, det har vært jævla kult da, ikke sant? Så går jeg, så sier jeg dem som lavet filmen, så sier du navnet ditt. Ja. Fra, så sier du hva du kommer fra. Ja. Og du sier hva du kommer fra, og du sier hva du kommer fra. Ja. Og det får etter navn. Ja, ok. Ja. Mm. Og hvor vi kommer fra. Ja. Mm. Skal vi se. Ser jo faen meg ingenting her, vet du. Det er jo... Der er dere. Kamera går og alt mulig, ikke sant? Ja. Jo, her er de tre små kuvøsebarna som har laget denne dokumentaren om meg. Og det er... Elena Harila fra Vapse. Ingrid Jonas fra Alta. Og Håkon Toft fra Tromsø. Supert! Tusen takk. Takk. Ja, nydelig. Her, siste gang. Der! Ja. Og så den. Ferdig. Det er en annen sang jeg har lagd. Kan du høre på den? Kan du ikke ta den vi har vært på i går? For det? Skal jeg gjøre det?